4i, og den går ut på, det en vis at oppgave, og slik jeg forstår det, så blir de oppfattet som ganske vanskelig. Nå skal jeg prøve å vise dere hvordan vi typisk skal angripe sånne vis at oppgaver. Det som bra med vis at oppgaver, jo at vi vet hva svaret skal være. Men problemet hvor vi skal begynne hen. Det problemet. Så hvor skal vi begynne den her? For det vi skal gjøre her, det å vise at en derivert av y, c-derivert av y, pam. Men da må vi starte med å finne ut hva y. Og i oppgaven foran, her, så har vi jo definert hva y var. Y var den tingen der. Så da kan vi skrive det. Oppgitt. Oppgitt i oppgaven før var at y er lik Marius gange f av c. Der f av c gitt ved hele dyret der. Og vi skulle finne ut den deriverte av dette der. Det var det vi skulle finne. Så oppgaven vår i 4i var å finne en derivert av y. Ja, men da gjør vi det da. Derivert av y. Derivert med hensyn på. Hva var vi skulle derivere med hensyn på? For det mange variabler vi kan derivere med hensyn på. Men hva var det i dette tilfellet? C. C, ja. Og da bruker vi bare derivert av c, og så setter vi inn da for y. Vi setter inn for y her. Men hva y? Så vi skal derivere y, men det jo samme som derivere Marius gange Finn. Men Marius gange Finn, det jo et produkt. Dette regelen for et produkt. Og det her står i kompendiet. Bruk kompendiet når dere lager, løser øvingene, for det kun det sammen med kalkis dere lover å ha med på eksamen. Finn ut hvor denne står han i kompendiet. Det kan dere gjøre senere, men følg med her nå. Så skal vi derivere den her. Da må vi først derivere den første, som blir gange f'en, pluss, og så skal vi ta den første derivert, den første som er bare m, gange den andre derivert, som blir denne. Så derivasjonen av et produkt blir det her. Hva dette der for noe? I oppgave F foran så gjorde vi en ting. Og hva var vi fant ut i oppgave F? At den C-deriverte av multiplikatoren M, det var lik
en C-deriverte av multiplikatoren M, det var lik. Ja. Så la oss se litt på den her. Kladder vi litt på siden. Hva var f av c per definisjon? Det var lik C0 minus C ganger T0 pluss I pluss G pluss X0 minus I av. Vi tar og C-deriverer f-en, for det er det vi skal gjøre her, sant? Vi er nødt til å ha det leddet her som er den C-deriverte av f. Så vi er nødt til å finne den C-deriverte av f. Ok, da finner vi den C-deriverte av f. Og så tar vi og C-deriverer, la oss starte kanskje baklengs da. C-deriverer den der. Hva får vi da? Det er jo bare en konstant. Hva blir en c-derivert av dette leddet der? Null, ja. C-derivert av x, null. C-derivert av g. C-derivert av i. C-derivert av store c, null. C-derivert av c. Om vi har f av x er lik 7 ganger x, hva er en derivert av x? 7, ja. Hvis du bytter ut 7-eren med å kalle den 7-eren for t0, hva blir en derivert av t0 ganger x? Hva blir det? T0, ja. Så hvis de har, og hvis de ikke, hvis de kaller den her noe annet enn x da, hvis de kaller det c, så kunne de kalle det her c, gjør de akkurat det samme en gang til, f av c er lik t0 ganger c, hva er da en c-deriverte av det der? T0. For det er egentlig C i første. Så hva er den C-deriverte av det der? Bra. Minus T0. Så den C-deriverte av det leddet der, så deriverer man på C. Den C-deriverte av dette, det er bare det tallet som står foran her. Det er vår 7-er, rett og slett. T0 er vår 7-er. Så la meg bare skrive opp det en gang til. Skriv opp venstre sida,
Vi begynner på ny linje her da, så blir det del y del c lik. Så blir det det der leddet som m I andre en minus t. Gange f. Plus m gange minus t0. Og det blir minus m gange t0. Enig så langt? Alle enig så langt? Der har du en Marius. Hvor mange Marius har du der? To, ja. Kan vi sette en av dem utenfor? La oss gjøre det. Marius, og så en sånn kjempeparentes. Sånn som der. Hva skal stå inne I den store parentesen? Hva skal stå inne I den store parentesen? En av disse to m-ene har vi puttet utenfor. Hva skal stå her? M, ja. En ene m-en overlever. Gange. Resten. Og her da, hva som overlever her? Bare T0. Ja. Dere enige I følgende? Dere enige I dette her? Dere enige da at vi kan ta den m-en der, og flytte den dit? Det lov til. Men da gjør jeg bare det. Tar den m-en der, ja, og så bare flytte litt på det, sånn. Jeg bare flytter m-en derifra, og til dit, det alt jeg har gjort. Hva vitsen med det da? Hva m gange f? Ja. Det rett. Marius gange 1 minus t gange y minus t nu. Hva var det vi skulle løse? Det der var det vi skulle løse. Bra. Det stemmer. Og nå har vi det uttrykket her. For nå har vi altså en c-derivert av y. Og da kan vi også... Se tilbake på det vi så på I timen tidligere I dag, det at for å finne ut når, og så tegner vi sånn som det her. I på denne aksen, og hva slags variabel skal stå på denne aksen? C, ja. Dersom det der uttrykket her, hele uttrykket her positivt, altså sånn som her positivt, hva kan vi da si I prinsipp om den kurva her? På vei oppover, sånn som dette.
slik at dersom C-en øker, hva kan vi da si om Y? Vil den øke eller minke? Det rett. Slik at dersom C øker, hva da vil også Y øker dersom vi der nå? Men hvis vi her da, derimot, dersom den der negativ, hva kan vi si da i prinsipp om den her? Hvordan går den her i prinsipp? Nedover, ja. Og hvis da C øker, hva skjer da med Y-en i det tilfellet? Den minker. Da er vi ferdige med den løsningsvideoen.